Hjertelig velkommen til oss, Kjetil André Amodt. Tusen takk for det. Hvor lenge har du drevet med alpint? Alpint? Jeg begynte å kjøre på ski da jeg var sånn 6-7 år gammel. Og så ble det ganske raskt litt sånn seriøs trening. Jeg representerte jo da Nordstrand idrettsforening. Altså, vi hadde en alpingruppe i Leirskallen i Skuldredumpa, en liten bakke der. Og fatteren syntes det var gøy å være en del av alpingruppa på Nordstrand. Hvordan var det å ha sin egen far som trener? Du, det var jo flott på mange måter, for det er veldig hyggelig. Man er så glad i foreldrene sine, ikke sant? Og jeg tror mammaen og pappaen min, det viktigste de lærte meg var at de brukte veldig mye tid på barna sine, så det ønsker jeg å gjøre for mine barn også. Samtidig så var det jo litt utfordrende noen ganger, og fatteren var ganske streng, så han satt ganske høye krav, men han fortalte meg liksom konsekvensen av de valgene jeg gjorde. Så hvis jeg sa, du, jeg har lyst til å bli verdensmester, ja, men da må du trene så og så mye. Og så hvis jeg gjorde noe annet, så sier han, du må godt gjøre det, men da blir du ikke verdensmester. Nei. Så han var litt den typen, og det synes jeg er å være litt rettferdig overfor barna sine. Nei. Så han var en veldig bra pedagog, var hardt i tider, vi kranglet jo en god del også. Men det var en veldig sånn ubetinget kjærlighet i bondet i alt vi gjorde, selv om det var ganske ekstremt. Så da ble det til at det ene tok det andre, og så ble vi ganske seriøse, begynte å kjøre konkurranser, jeg og søsteren min, rundt omkring i Oslo-området. Masse små bakker man kan kjøre, ikke sant? Kirkebakken, Kolsåsbakken i Oslo og Akershus da. Var det mye knall og fall da du startet å begynne? Du, det må du regne med når du begynner å stå på ski. Da er det mye knall og fall. Og jeg husker første gangen jeg klarte å svinge på alpinski, da hadde jeg retning rett mot skogen, ikke sant? Ja. Og da måtte jeg bare få tverstilt i skia på en eller annen måte. Da var jeg veldig stolt, husker jeg. Hvis ikke så hadde jeg fyket rett inn i et tre. Men man regner med å ramle litt. Men det gjelder jo å ta ting steg for steg, egentlig. Altså at man ikke er overmodig, man må liksom kjenne sine grenser litt. Jeg var ganske redd igjen da jeg var liten. Men så ble jeg liksom litt bedre, så tørte jeg å kjøre litt større bakker etter hvert, og litt brattere bakker. Hvordan ble du oppdaget at du ble så god at du måtte delta i skikkelig store sånne mesterskap og sånne? Nei, du, det var vel det. Det kom veldig gradvis. Altså, jeg var med Nordstrand idrettsforening og alpingruppa der. Så trente jeg jo da nesten hver dag hele vinteren. Så trente jeg også på ski på sommeren, dro til Juvasbreen, vet du hvor det er? Gallepiggen. Gallepiggen, ja. Norges største fjell, høyeste fjell. Der er det en isbre som vi kjører på sommeren, for det er åpent hele året. Så jeg trente mye, så da ble det sånn gradvis, så ble jeg flinkere og flinkere. Og så kvalifiserte jeg meg da, til å kjøre, ikke sant, Norgesmesterskapet, og så ble jeg en del av landslaget i alpint. Så kunne jeg kjøre FIS-renn, Europacup-renn, og så Worldcup-renn, og så VM, og så OL. Så det gikk liksom steg for steg etter hvert. Men jeg tenkte når jeg plutselig kjørte olympiske leker, da, så tenkte jeg, hvordan kom jeg hit? Da tenkte jeg, kanskje ikke det er så rart, for jeg trente så mye. Så jeg tror ikke det var så mange andre som trente mer. Så alt handler jo om å øve. Du må øve hvis du har lyst til å bli god til noe, ikke sant? Du må øve litt på intervjuet du også. Yes, exactly. Da blir man jo bedre. Så det var egentlig bare at jeg øvde masse. Husker du hvor du tok din første medalje? Det gjør jeg. Jeg tok min første medalje i 1991 i Saalbach i verdensmesterskapet der. Da var jeg 19 år, og da vant jeg en sølvmedalje i Super-G. Men to dager etter jeg vant den sølvmedaljen, så ramlet jeg på utfordtreninga før utforen og svima. Da startet jeg, husker jeg, det rennet. Eller det var trening. Man har alltid utfordtreninger. Og så våkner jeg i helikopter. Oi! Det er en ganske rar følelse. Ja, det er det også. Så jeg startet den, og så våknet jeg, hva skjedde nå? Hvor er jeg? Tenkte jeg, jeg var helt... Det var litt skummelt, altså. For da var det sånn, da kunne jeg jo ikke ha våknet av, liksom, tenkte jeg etterpå. Er det noen bakker som du har fryktet? Som jeg sa, jeg frykta jo nesten alle bakkene fra jeg var liten, da synes jeg alt var skummelt. Ja. Men så, etter hvert som jeg begynte å kjøre World Cup-renn, ja, så er det jo en bakke som heter Kitzbühel. Det er i Østerrike. Det var der Aksel Lund Svindal, har du hørt om han? Ja. Ja, han ramlet der i fjor og slo kneet sitt, og har veldig vondt enda. Så det er en del av baksiden med å kjøre alpint, for det går jo ganske fort. Ikke sant? Utfor går det 140 km i timen. Så hvis du ramler da og treffer noe hardt, så kan du få veldig vondt og av og til svime.
Så det er en veldig tøff bakke i Østerrike. Man sier at det er så bratt. Det begynner i starten så var det en sånn Werner Grissmann fra Østerrike som spurte journalisten hvor bratt er det i Kitzbühel denne utforløpet. Så sa han, nei, det er sånn, det begynner med fritt fall. Og så blir det brattere og brattere. Mm. Så bratt er det der. Hvor mange medaljer har du til sammen? Du, i OL og VM så har jeg 20 medaljer på seniornivå. Så jeg var heldig, fikk være med ganske lenge, en lang karriere. Var med på 8 VM og 5 OL. Og så vant jeg da 20 olympiske og verdensmesterskapsmedaljer da, på seniornivå. Mm. Er det en motstander som du har fryktet mest i løpet av karrieren din? Du, jeg fryktet meg selv mest. Altså, det var en kamp mot meg selv. Altså, det å stå på toppen av et fjell, kjøre så fort du kan ned etter 2 minutter. Det er jo, det handlet om, altså det å tørre å risikere, det å bare tørre både sånn prestasjonsmessig, ikke sant, og senke skuldrene. Men også det der at det er farlig, at du kan skade deg. Men det var selvfølgelig noen som var veldig vanskelig å slå. En som heter Alberto Tomba fra Italia, og en som heter Hermann Mayer fra Østerrike, de var veldig gode. Hva var det de var så gode på som ikke du var så god på? De hadde veldig god fysikk. Begge to var veldig store og sterke karer, egentlig. Jeg tror de var ganske raske. Og så hadde de veldig god psyke, altså de var veldig tøffe. Av og til så kom jeg foran dem, men de var vanskelig å slå. Jeg tror de slo meg mer enn jeg slo de. Og jeg hadde jo en kollega av meg som het Lasse Kjus. Vi var gode venner, bodde på rom. Vi konkurrerte mye. Han kunne jo være vrien og slå til tider. Men angående når vi er inne på han, du har jo en TV-serie med ja. Å slå om mot Kjus. Mm. Hva går den ut på? Du, vi har jo hatt... Først så hadde... Det går ut på at jeg og Lasse møter tidligere idrettsfolk, eller aktive idrettsfolk. Og så utfordrer vi hverandre i ulike morsomme konkurranser. Så de første 4 sesongene så var vi inne i et studio. Mens nå har vi begynt å reise til de der de har vokst opp. Og så utfordrer vi de i hjernen litt i det de er gode på. Så nå er vi på bortebane, så er det litt vanskeligere å vinne. Hvordan reagerer dere to hvis dere taper mot det andre laget? Du, i begynnelsen så var vi jo livredde for å tape. Altså, vi var jo ordentlig på tuppa. Vi tok det veldig seriøst, selv om det er litt sånn tullete oppgaver, så var vi dødsseriøse. Prøvde å vinne, og var ikke spesielt blide når vi tapte. Men etter hvert som vi har holdt på lenge, så har vi blitt litt mer sånn, det er faktisk litt hyggelig at gjestene vinner, fordi da blir det god stemning. Men samtidig, når vi sitter i bilen på vei hjem, så er vi litt sure og litt sånn... Er du en dårlig taper? Jeg er en ganske dårlig taper. Er du også? Jeg blir så pist hvis jeg ikke vinner. Ja. Men vet du hva? Det å være en dårlig taper, mener jeg ikke er dårlig. For at hvis du bryr deg, ikke sant? Så er det jo det er ganske kjedelig å konkurrere mot noen som... Det spiller ingen rolle om du vinner eller taper. Det er faktisk ganske gøy å slå deg, da. Som er, som er en sånn dårlig taper. Ikke sant? Så du liksom... Da er det ekstra gøy å konkurrere. Så jeg mener at det å være en dårlig taper er vel egentlig å være en god taper. Så, men det som er viktig er egentlig å prøve å være en hyggelig vinner. Så hvis du vinner, greit å juble og være glad og sånn, men da er det viktig å tenke litt på han som har tapt, da. Ikke sant? Å være litt empatisk. Så det er viktigere kanskje å prøve å være en god vinner og ikke hovere for mye. Men ta det hele med et smil og verdsette personen mer enn prestasjonen. Jeg tror det er viktig at man er en hyggelig person, ikke sant? Med at man er veldig flink til ting. Bare et lite spørsmål først. Pleier du, sier du hvitt eller kvitt eggeplomme? Hvitt eller kvitt? Ja. Hvit eggeplomme? Sier du det? Nei, ja, det tok jeg meg! Nei, det tok jeg meg! Jeg har ikke rett! Du tok jeg ikke! Ja! Jeg klarte å lure deg! Shit, det er bra! Det er bra! Du gikk 5 faser, det var så jobb! Altså, jeg tenker på deg, når du nevner at du er en dårlig taper. Jeg tipper du er en ganske dårlig vinner også. Når du... Hvordan da, tenker du da? Ja, sånn som du var nå. For nå vant du litt over meg, og da var det bare... Ja, kom ikke til å si at du ikke er da! Kan du planken? Planken? Jeg er dårlig på det. Skal vi ta en konkurranse? Vi må ta planken her. Nå må du ta med mikken. Skal du ta sit-ups, Mats? Nei, ikke sit-ups. Eat the floor. Ja.
Er du klar? Skal du ta på albuen? Ja, er okay. Ja. Ok, er du klar? Jeg er klar. Jeg har begynt, jeg. Ja. Du skjelver allerede, du. Du prøver å syke meg etter sånn skjev. Jeg kan stå her. Dette kan jeg stå lenge, vet du. Ja, det kan jeg faktisk også, det. Ja. Ikke knæra nedi nå, da. Jeg har ikke noe klær nedi. Nei, ikke knæra. Du syker meg, vet du. Nei, bare prate litt, da. Jeg skjelver litt. Det er greit. Jeg skjelver litt, men det er no stress. Ja, det er no stress. Men skal vi fortsette intervjuet, da? Ja, vi kan godt gjøre det. Har du planer i påsken? I påsken har jeg normalt sett planer. Jeg ønsker at vi skal dra på ski, ikke sant, som familie. Men kona mi, hun er litt glad i å dra til varmere strøk. Så det er kanskje derfor unga mine ikke står så mye på ski, ikke sant? Ja. Så det... Det skjønner veldig godt. Ja. Ja. Hva slags påskegodteri er du glad i? Påske? Jeg er ikke så glad i godteri. Jeg er glad i krem. Krem er, er liksom det, det jeg synes er best. Kremfløte. Det er det, ja. Og håndpisker du, eller? Håndpisker? Nei. Ja, da sitter det helt chilleren. Jeg rister her i sånn der shake av meg. Ja. Hvordan er det? Hvordan uttaler man hovedstaden i USA? Er det New York eller New York? New York? New York? Nei, det er Washington. Innsats med oss. Ja, bra. Hvem var du i klassen? Var du liksom den litt sånn stille, generte skoleflinke, eller var du liksom sånn klassens klovn og overalt og morsom? Jeg synes jeg var ganske charmerende, tror jeg. Bråkete. Så jeg var en som ikke satt så mye rolig på pulten. Så jeg hadde nok maur i baken og fikk veldig beskjed av læreren stadig å sette meg ned.